Hilsen, entusiaster av det ukjente. I dag begir vi oss ut på en ekstraordinær reise, dypt ned i dypet for å dechiffrere gåtene og avsløre de skjulte hemmelighetene som omgir det mystiske området 122. Beliggende i et fjernt landskap har denne avsidesliggende lokaliteten vakt nysgjerrighet og stimulert nysgjerrige sinn med fengslende spekulasjoner. Vi inviterer dere alle til en dypere dykning mens vi nøye utforsker mysteriene rundt området 122. Området 122 forblir et puslespill med udefinerte brikker, innhyllet i et slør av hemmelighet og mysterium. Kunnskapen om dets aktiviteter er knapp, noe som gir næring til teorier som strekker seg fra et ultrahemmelig forskningssenter til mulige forbindelser med utenomjordiske fenomener. Er vi på vei til å avdekke hva som virkelig skjer innenfor grensene av området 122? Spekulasjonene om sannheten bak området 122 er like omfattende som de er fascinerende. Mens noen hevder at stedet er verdt for eksperimenter med topp moderne teknologi, vurderer andre muligheten for paranormale hendelser og interaksjoner utenfor vår forståelse. Står vi overfor en ultrahemmelig regjeringsinstallasjon eller et samlingspunkt der grensene mellom det håndgripelige og det uforklarlige flettes sammen? Området 122 sekunder gåtefulle aura intensiveres av beretninger fra lokale vitner og av og til tidligere ansatte. Disse historiene varierer fra uforklarlige observasjoner til overnaturlige hendelser. Kan disse beretningene bare være fantasi, eller står vi overfor tegn på noe virkelig ekstraordinært som utspiller seg i skyggene? Vi forplikter oss til å dykke ned i legendene og mysteriene rundt området 122. Vår ekspedisjon vil ikke bare være et overfladisk blikk, men heller en fordypning i fengslende utfordringer. Vi er klare til å konfrontere konspirasjonsteorier og kanskje avdekke noen av hemmelighetene som voktes så nøye. Er dere klare til å møte det ukjente sammen med oss? Forbered dere på en reise fylt med spenning og oppdagelser mens vi utforsker de mørkeste hjørnene av området 122. Vi oppfordrer dere alle til å dele deres egne teorier og tanker i kommentarene nedenfor, og delta aktivt i denne søken etter det ukjente. Glem ikke å uttrykke deres støtte ved å like, abonnere på kanalen og aktivere klokkeikonet for ikke å gå glipp av noen av våre fascinerende utforskninger. Uten ytterligere omsvøp, la oss sammen starte dette spennende eventyret i området 122 og avdekke mysteriet som utfordrer den menneskelige forståelsen.